starter opp igjen. Det er ikke så mange eksempler på kromme luker. Vi tar dem etter hvert. Flere eksempler i kombinasjon med andre ting. Vi kan se på den saken der, bare sånn på gøy. Du har en luke som da er formet som en halv sylinder innover. Hva med den? Hva med den? Så her har vi ett tilfelle. En luke som er formet som en halv sylinder går innover. Og hvis jeg gjør det omvendt, tar luka utover, slik som det. Så har du P0 her og P0 der, og P0 og P0. Så P0 kanselleres fra problemet. Hvordan finne kreftene som virker på den sylinderforma luka der? Jo, vi gjør som vi har lært. Ta vertikalprojeksjonen og finn FH på vanlig måte. Den horisontale. Ikke noe problem med den. Og den vil jo bli den samme i begge to. Samme flate, samme kraft. Så den er grei. Hva med den vertikale? Tja, litt mer plunder kanskje. Inntil man innser at her mangler det noe. Det er ikke noe vann der. Men hvis det hadde vært vann der, så kjenner ikke den luka noen krefter i vertikalretningen i det hele tatt. Som andre ord, her sånn. Her blir det mg til den vannmengden som ikke er der. Det er akkurat nok til at luka tier stille i vertikalretningen. Jaha, når du da har tatt vekk vannet, så er det klart luka kjenner en kraft oppover. F-vertikal, som da er lik mg til det vannet som mangler. Så enkelt blir den. Hva med denne her? Tja, her blir det på en måte motsatt. Der har vi fått litt mg ekstra. Og det er jo simpelt enn så enkelt som at for den så virker det mg nedover der. Der har du mg. Ok, da virker han jo ned. Du kan dele den luka i to, og så se på en toppdel og en bunndel. Altså deler han opp der. Og så ser du først hvilke krefter er det som virker på den delen av luka, hvilke krefter er det som virker på den delen av luka, og så finne en netto vertikal kraft. Det kan man, men ikke nødvendig i oppgaven der. Så den kan du faktisk ta direkte. Så det der med å fylle vann på andre siden trikk, så der, det fungerer helt fint. Spørsmål til den. Det er godt. Det blir som sagt flere eksempler etter hvert. Men da typisk blanda inn med buoyancy, som er neste kapittel. Det heter buoyancy and stability. Stabilitet er ikke med i pensum, så det utgår. Så vi skal kun se på buoyancy, som er oppdrift. Buoyancy. Så, og stabilitet. Gjør vi så. Ikke pensum. Den kan dere lese hvis dere har lyst, men vi trenger den ikke. Hva er oppdrift? Jo. Her skal man være litt forsiktig. Noen av dere har vel hørt om Archimedes og noen prinsipper han fant på i badekarret. Men definisjonen på oppdrift, den er netto trykkkraft.
Det den som gjelder. Det det som en oppdrivskraft. Netto trykkraft. Og hva den kraften virker på, om det et fysisk legeme eller om det bare tenkt legeme, spiller ingen rolle. Netto trykkraft som virker på legeme. Utenifra, inn mot legeme. Vi har en grunnligning. Newtons første lov. Som vi har på formen 0 lik, og så summen av alle kreftene. Det stadig fluid statikk. Ting skal stå stille, summen av kreftene lik 0. Og da fant vi tidligere, den der må hete minus nabla til P, pluss rho g vektor. Det der fluid statikkens grunnligning. Du har balanse mellom trykkraft og tyngdekraft. Det var ligning 341. Boka kommer ikke med den før enda noen sider. Men den kan være grei å ha uansett som en utgangspunkt. Så hvordan skulle vi nå brukt den for eksempel for å finne en oppdriftskraft på et lite legeme? Vel, her jo leddene skrevet som kraft per volum. Du ser, ganger du her med et volum, så får du en masse, da har du mg, så har du en kraft i newton. Så det der newtons første lov per volumenhet. Så vi kan se på et lite fluid element. Det har vi her. Og da gjør vi det veldig enkelt og greit. En liten dx og en liten dz. Du har g nedover, og jeg definerer da z-aksen oppover. Det der en veldig vanlig konvensjon. Og du kan ta en bredde inn i tavla hvis du har lyst til å få den riktig. Så hva blir nå tyngdekraften til det lille elementet der? Jo, der har du en mg som virker nedover. Dette lille elementet her, det har jeg plukket ut midt i en klump med vann, midt i sjøen, eller en klump luft her i rommet. Så jeg sier da at jeg har en tetthet, konstant. Så ganger jeg den med et volum. Så det må jo da bli en liten dx, dy og en dz. Da har jeg et lite volum. Volum ganger ro gir masse. Og så ganger jeg den med g, så har jeg en kraft. Så vi har et lite fluid element her med et lite volum. Dx, dy, dz. Det må være lov å gjøre det sånn. Hva da med kraften oppover? Fordi det må være en kraft oppover. Fluid elementet her, det skal stå stille. Det stillestående vann jeg ser på. Så jeg har vann inne i elementet og vann rundt. Han skal stå stille. Summen av kreftene skal være lik null. Nå har jeg den ene kraften. Ja, ok. Den andre kraften, hva blir den? Det må jo være den som da heter oppdrift. Og den blir lik trykkgradienten gange et lite volum. Det må han bli. Så du ganger rett og slett et lite volum inn her, så har du kraftbalansen i orden. Så det vil være en måte å gjøre det der på. Men den der gjelder jo kun for et sånn differensielt lite element. Hvis du ser på et virkelig legeme. Vi ser på en oljetønne. Som noen har dyttet ned under vann. Tønna står her. Vakkert orientert. Så aksen står vertikalt. Her har jeg en dybde H. Og tønna har en høyde liten H. Sånn. Overflat areal A. Finn oppdriftskraften på den tønna der. Hvordan skal vi tenke nå? Jo, vi begynner å se på trykkrefter som virker på denne tønna. På overflaten her
så vil det nå virke en trykkraft så stor. Men den er konstant, siden jeg har vært så snill med meg selv og orientere tønna så at overflatearealet ligger horisontalt. Og hvor stort er trykket her? Jo, det må jo da være P0, overflatetrykket, pluss, og så dybden som vi har gått ned, en stor H. Så stor er trykkraften der. Hva med her nede på bunnen? Her har jeg større trykkrefter. Jeg har gått lengre ned. Så her er trykket P0 pluss rho G, og så kommer det stor H pluss lille H. Litt større trykk der. Det må det være. Hva med sidekantene? Ja, der øker jo trykket lineært når du går nedover i dypet. Så du starter ut her på hjørnet med akkurat den samme kraften. Men her nede så blir kraften like stor som den. Og så øker han lineært når du går nedover. Så her er kraften inn på en sidevegg. Og der er jo en sylindrisk tønne, så den sideveggen er krom. Nå er ikke det farlig. Jeg finner akkurat den samme kraften fra andre siden. Så sideveis, selvfølgelig, så vil de to kreftene kanselleres, så de er ikke problemet. Uansett hvordan den sideveggen på tønna egentlig så ut, så vil det være tilfelle, fordi det er snakk om vertikalprojeksjonen som vi akkurat har vært gjennom. Så vi kan nå finne oppdrift. Lik netto trykkraft, og her er du da klart nok, og så bare se på vertikal trykkraft. Så hva blir oppdriftskraften lik? Hvis jeg har positiv retning opp, så tar jeg trykket her nede. Den heter P0 pluss rho G, H pluss lille H. Det virker på flatarealet A på tønna. Det var kraften oppover. Minus. Og så får jeg trykkraften ovenifra og ned. P0 pluss rho G. Og der er det bare H som virker på det samme arealet. Og hva blir svaret? Jo, du ser hva atmosfæretrykket er, spiller ingen rolle. Den kanselleres. Hvor dypt den tønna er dyttet ned i sjøen, spiller heller ingen rolle. Store H forkortes. Jeg står igjen med rho G lille H ganget med arealet. Alle med på den? Det er godt. Hvis jeg nå skriver om det svaret litt rann. Oppdrift er lik ro, og så ganger jeg der med høyden, gange areal, høyde, areal og gange med G. Høyden ganger arealet, det er jo ikke noe annet enn volumet. Så det som står her, det er da lik mg. Ikke til tønna. Hva den tønna er bygd av har jeg ikke snakket om enda. Om den er isopor eller om den er fylt med bly, spiller ingen rolle. Det vi ser på er ytre trykkrefter som virker inn på den tønna. Hva mg til tønna er, uinteressant. Så det her er lik mg til vannmengden som tønna fortrenger.
Og det der er Arkimedes første prinsipp. Oppdrift er lik vekten av fortrengt fluid. Så den kan vi bruke. Iblant. Ikke alltid. Det er ikke alltid den der er gyldig. Men når den er gyldig, så er den veldig anvendbar. Så jeg tok det samme problemet her. Har en sylindrisk tønne, et oljefat, som da er dykket ned i vann. Men så har jeg tiltatt den litt, en liten vinkel. Så her er symmetrilinja for den tønna. Rotasjonssymmetrisk om den aksen der. Finn netto trykkraft på den der. Ja, hvis du skal gjøre det på den måten, så skal du ha tak. Integrere trykkrefter som virker her. Og her. Og her blir de også større og større. Og så videre og så videre. Du ser, det der vil jo bli en kjempejobb å integrere trykkrefter rundt den tønna der. Vanvittig oppgave. For en eller annen vilkårlig vinkel som den er tippet. Så det vi da gjør, er å bruke Arkimedes. Mye, mye lettere. Finn volumet til den tønna der. Og så fyller du det volumet med vann. Og sier at oppdriftskraften er lik tyngden til det vannet som denne tønna fortrenger. Så en annen måte å tenke på, hvis du har et fysisk legeme som ser noe sånt ut. Jeg vil ha oppdriftskraften til det legeme der. Oppdrift. Hvordan finner det? Jo, du tar legeme som der ligger under vann, så fjerner du legeme. Så fyller du akkurat det samme volumet nå med vann, eller det fluiden som nå måtte være der, fyller det med fluid. Da har du samme tetthet inni som utenfor. Og der er jo stillestående sjøvann, så vi vet det legemet der står stille, summen av kreftene på det er lik null. Ja, det betyr jo da at mg til det vannlegemet her, m vannlegeme ganger med g, er nettopp lik oppdriften. Så det er jo på en måte Arkimedes i praksis. Fyller det samme volumet som legemet har med vann, så da har du oppdriftskraften. I neste runde så kan det jo være interessant å da spørre, synker det legemet eller flyter det? Da må vi inn med den virkelige M-en, altså så mange kilo som dette legemet fysisk har. Hvis det er bly, så er det tyngre enn vann, han synker. Kork, så går han opp. Da er det jo spørsmål, hvem er det som er størst? Så den M-en jeg har skrevet her, det er M-vannlegeme. Så en veldig enkel måte å finne en oppdriftskraft på. Så var det unntakene. Arkimedes kan du ikke bruke sånn helt blindt. Hvis du tar oppvasken en gang, fyller vann i oppvaskkommen. Og det bunnen her nede. Så tar du et vannglass, og så snur du det på hodet. Og så skyver du det ned i oppvaskkommen. Så på vei ned, så vil vannglasset se sånn ut. Det var opprinnelig fylt med luft. Men den luftlommen kommer da til å bli komprimert. Etter hvert som du skyver han nedover. Så skyver han helt ned på bunnen. Får en luftlomme inni der. Og hvis da oppvaskkommen din har rimelig flat bunn, så gir du han et lite ekstra press. Der sitter den koppen nå som spiker. Han er lett. Han har en luftlomme. Han har lyst til å komme opp. Men han blir sittende fast. Han er på en måte sugt fast. Så hva skjer nå? Hvis du ser på trykkrefter på det legemet her, oppdriftskraft, ifølge Arkimedes, så sa han
oppdriftskraft er lik volum av fortrengt fluid. Så det blir jo da egentlig bare den luftlommen der, da, det volumet der. Eller hvis du ser på hele legemet under ett, hele greia, det er greit nok. Men den gjelder ikke her sånn, fordi nå får du trykkrefter som virker her, ovenifra og ned, men du får jo noe mystisk her nede. Hvis det ikke kommer vann inn her, så hvis det er stengt, så har du jo helt andre forhold inni her enn utenfor. Det er lettere å forestille seg hvis du har en massiv boks, en hermetikk boks eller et eller annet, da. Så kan du kjøre den ned i, langs med bunnen, og bare det er tett her sånn, så det ikke siver inn vann inn under boksen, så sitter den solid fast i bunnen. Så netto trykkraft her lager ikke noe oppdriftskraft i det hele tatt, han lager en neddriftskraft. Han virker bare nedover. Du får ikke noe nedenifra opp. De er det russiske ubåtene som skulle spionere på Sverige, som da snek seg inn mot i svensk farvann, så la de seg forsiktig ned på havbunnen. Og så lå de der og spionerte litt, så skulle de hjem. Så ubåten ligger på havbunnen, og så har han synket godt ned i mudderet på havbunnen. Og han blåser ballasttanker og alt som er, var lett som en kork. Nei, jeg håper ikke. Han satt fast på havbunnen. Så her måtte de også grave slanger innunder kjølen på han og spyle vann der for å få han til å komme opp. Akkurat det samme. Så han har en kraft oppover, han er lett. Men du kan ikke bruke Archimedes her. Fordi det kom ikke vann innunder kjølen på han. Du ser forskjellen. Så Archimedes, den kan du bruke når legemet er fritt. Når du har vann på alle bauger og kanter, så er det greit. Men ikke når noe deler av legemet er opptatt med andre ting. Da går det ikke. Da går det ikke. Det var det ene unntaket. Det andre demonstrerte jeg vel i andre time når vi startet semesteret. En båt som er i bevegelse gjør at du får fart på vannet under kjølen. Da risikerer du en helt annen effekt. Hastigheten blir stor, da blir trykket lavt. Her er det ikke statiske forhold lenger. Så trykkreftene som virker her, det er jo det som bærer båten. Det er ikke bare ro GH lenger, altså ro G ganger den dybden der som lager det trykket. Den blir påvirket av hastigheten, så da blir trykket lavt, og du risikerer at skuta synker hvis du kjører fort nok der. Så det er en annen forutsetning, hvis du vil bruke Archimedes, det må være statisk. Definisjonen derimot på oppdrift, oppdrift er lik nettotrykkraft, den gjelder uansett. Den gjelder i alle tilfeller. Så Archimedes, bruk den med forsiktighet. Spørsmål til det der. Archimedes hadde et annet prinsipp også. Archimedes andre prinsipp. Det går på et legeme som ligger og dupper i vannskorpa. Så her har jeg et eller annet legeme. Her har jeg vannskorpa. Slik som det. Da sier Archimedes oppdrift, som da er lik vekt av fortrengt fluid. Det er jo det samme som første prinsipp egentlig. Så oppdriftskraften, det blir da kun bestemt av det som er under vannskorpa, det volumet her.
V0. Det er det som nå lager en oppdriftskraft. Må da være lik MG til legeme. Der har du kraftbalanse mellom oppdrift og tyngden til det virkelige legeme. Det går an å regne ut mer matematisk det her med oppdrift. Det ligger netto trykkraft. Flere måter å gjøre det på. Det går faktisk an å bruke divergensteoremet. Divergensteoremet hadde dere i matte 2, som dere alle har både glemt og fortrengt å gå ut fra. Så der har du et volumintegral av en, her en gradient, det volum, skal være det samme som et flateintegral. Og da må du ta et lukka flateintegral over S, over surface, av det som står inne i nablaen her, altså nabla P her da, så blir det bare P. Men du må ha med her flatenormalen ut av den flaten som du skal integrere rundt. Så du kan bytte ut en divergens egentlig da, med en fluks ut av et område. Her, siden trykket er en skalar, så tar vi da volumintegralet av en trykkgradient. Det gir jo en vektor. Så får vi en vektor her i andre enden. Men da er det nok å se på overflaten av uansett volum. Så den er jo litt frekk. Så hvis vi nå gjør det enkel og sier det er statisk trykk, hydrostatisk, så trykket, den har vi jo da som P0 minus rho G Z. Når vi har, du går nedover i dypet i negativ Z-retning, så øker trykket. Hva får jeg nå trykkgradienten til å bli? Kartesisk, så må jeg da sette inn i-vektor, x-derivert, og så putte inn p-en inn i nabla-operatoren. J-vektor, y-derivert, og setter inn p-en der også, og til slutt z-retning, k-vektor, d-d-z, og putter inn p der også. Det fikk dere trening på i går på auditorieøvingen. Og siden jeg nå har valgt hydrostatikk, jeg har sett den der, som betyr G går ned, da går min Z-akse opp, så trykket endrer seg ikke i X-retning, endrer seg ikke i Y-retning. Jeg har kun siste ledd, kun den. Og hva blir han? Z-derivert av den der, det blir jo minus rho G. Gange k-vektor. Så trykkgradienten, den går da i negativ z-retning. Så jeg får en vektorpil ned her. Det er min nabla p. Den peker den veien der. En gradient på et skalarfelt peker den veien der størrelsen blir større. Så hvis vi hadde en varmeovn der borte, veldig varm ovn, og så er det iskaldt her borte, så vil du da få temperaturpiler, temperaturgradienter, som peker da mot, fra kaldt mot varmt. Så her, trykkgradientpiler, nabla P, vektorer som peker den veien der trykket øker. Går i negativ retning, selvfølgelig gjør den det.
Det jeg vil ha som en oppdrift fra definisjonen, så var altså den lik netto trykkraft. Så det er en kraft som er lik et flateintegral, et lukket flateintegral på et legeme over en hel overflate, og det jeg skal integrere opp, det er trykket som virker i minus normal retningen ds. Det er egentlig utgangspunktet mitt. Det der er netto trykkraft på et legeme. Og den ligner jo veldig på den der da. Så det som da jeg kan gjøre ved hjelp av divergensteoremet er å bytte ut dette flateintegralet med dette volumintegralet. Minusen må jeg jo hive på utsida da. Minus volumintegralet av nabla til P, det volum. Og så setter jeg inn for nabla P. Den står der. Da får jeg minus minus, som da skulle gi pluss. Rho G er konstanter og går utenfor. Og jeg står igjen med et integral av et D-volum over hele volumet, ganger med K-vektor, som selvfølgelig er da lik rho, volum, G i K-retning. Så der har du det. Nettotrykkraft, lik oppdrivskraft, er lik massen til det fortrengte fluidet. Og den virker nå i positiv K-retning. Alle med på den? Litt mer sånn formelt. Ok, vi ser på noen eksempler. Hva tar vi først? Den tar vi. Her har vi vannoverflaten. Og så ligger et isflak her. Sånn. Is. Jeg har arealet på denne her. Det vet jeg. Det klarer jeg å se. Så kommer det en isbjørn og setter seg opp på isflaket. Da dytter han den litt ned. Isbjørnen er jo tung. Se, hvordan ser en isbjørn ut? Sånne runde ører, har du ikke det? Sånn. Så der sitter en isbjørn. Ja, fin isbjørn. Og isflaket synker en dybde liten H. Jeg vil vite M isbjørn. Finn massen til isbjørnen. Hvordan finner den? Tja, hva gjør vi? Vi har to situasjoner, så vi har jo noe som må være likt her. Se på situasjonen her. Her har jeg et volum under overflata, et V0 der. Det skal nå bære det isflaket, oppdriftskraften der. Så er situasjonen til venstre. Så vil jeg da få at stor M, det må jo være massen til hele isflaket, ganget med G, må balansere oppdriftskraften. Eller må bli balansert med oppdriftskraften, som er lik rho til sjøvann, ganget med volum V0, ganget med G. Så tyngdekraften forsvinner der. Så der har jeg da et uttrykk for
massen og volum M0. Hva med situasjonen til høyre? Der vil jeg da ha M pluss isbjørnen, liten m, G. Er da lik. Og hva får jeg på andre siden? Kjedda har volumet under overflaten blitt litt større. Så den må da være rho ganget med et volum som nå heter V0 pluss overflateareal, også den høyden lille h, også ganget med G. Så igjen, G-en forsvinner. Og så kan jeg jo nå sette inn for M-en der. Den blir da lik rho 0 ganger V0. Unnskyld, rho ganger V0. Sånn. Og det har jeg nå på begge sider. Så den faller. Og jeg står igjen med massen til isbjørnen. Er lik tettheten til sjøvann ganget med dette ekstra volumet som nå ble neddykket. Det lille vannvolumet der balanserer da vekten av isbjørnen. Så der kan du finne vekten av isbjørnen uten å måtte løpe bort og veie han. Det kan jo være en fordel. Spørsmål til den. Når vi snakker om oppdrift, så tenker vi jo veldig fort selvfølgelig du er neddykket i vann, neddykket i væske. Hva med å være neddykket i en gass? Oppdrift på en lærer. Så her jeg står, slank og lekker, 80 kilo, for noen år siden i hvert fall, så er jo jeg neddykket i luft. Har ikke jeg da en oppdrivskraft som virker på meg? Så når jeg går på badevekta og veier meg, er det korrekt? Ja, skal vi se. 80 kilo. Bare for å gjøre det enkelt. Hva er tettheten på mennesker? Når du hiver deg ut i sjøen, så ligger du og dupper akkurat i vannskorpa. Hvis du slipper all lufta ut av lungene, så vil du begynne å synke. Litt avhengig av hvor mye flesk du har. Jeg tror jeg har problemer med det nå, men putt med det. 80 liter. Sånn cirka. 80 kilo vil tilsvare 80 liter. Så mennesker rommer ikke stort. Så i rommet her, hva har vi? 5 ganger 10 ganger 10. 500 kubikkmeter, inn i 1 kubikkmeter vil det da gå en 15 stykker. Så det er en, da blir det 40-50 000 mennesker, går fint inn i rommet her. Ikke noe problem. Så mennesker fyller ikke så mye. 80 liter, hva er oppdrivskraften da? Oppdrift er lik vekt av fortrengt fluid. Jaha. Rho luft, ganger med G, og så ganger vi med volumet. Så hva får vi her? Rho luft, 1,2-1,23 cirka, kilo på 1 kubikkmeter, ganget med 0,08 kubikkmeter. Så der har du det i kilo, ganger med G. 1,2 ganger 0,08, det blir da 0,1 kilo ganger med G. Som betyr at når jeg da i mitt slankeprogram går på badevekta og sier «Yes, jeg har blitt litt lettere. Ja, det er bra». Dessverre så veier jeg 100 gram mer enn det jeg leser av. Det gjør det. Det blir faktisk så mye. Da kan du si 100 gram på 80 kilo, ingen som bryr seg om det. Så vanligvis så glemmer vi den effekten der. Men den er der. Bare se på en varmluftballong, eller en heliumballong. Han stiger jo opp, og det er jo oppdrift i
gass. Så oppdrivskraften der, helt klart. Helt klart. En siste hodepinne før vi gir oss. Vi lager oss et, hva skal vi kalle det, energiforsyning. Veldig mye problemer med grønn energi for tiden, så vi ordner oppgaven veldig greit. Ta en massiv sylinder. Liksom den. Og den monterer vi på en aksling, og den setter vi opp i et akvarie. Her har jeg nå ro lik 2. For den det materialet jeg har brukt for å lage den sylinderen. Så setter jeg en skillevegg i karret her. Sånn. Og så fyller jeg væske på begge sider. Der. Og der. Her sånn så har jeg en ganske lett væske. Tettheten lik 1. Mens i høyre kar så tettheten lik 3. Nå kan du se hva som skjer. Hvis du tar denne massive sylinderen her og forestiller deg at du kløyver han i 2, så ser du på venstre halvdel. Denne delen av sylinderen. Der tettheten større enn tettheten til væsken som den i, så helt klart, han har lyst til å falle ned. Oppdriftskraften på han kommer til å bli mindre enn tyngdekraften til den halvdelen, så den delen faller ned. Så ser vi på høyre side. Den halvdelen av sylinderen, den lettere enn væsken, så han skal opp. Ja, det jo fine greier. Da tar vi akslingen her og kobler på en dynamo, og så har vi energiforsyningen i boks. Hvorfor fungerer ikke den der? Billig energi. Billigere går det ikke an å få det. Det er jo helt klart, det er jo tilfelle som jeg sier det. Venstre halvdel tung, han synker. Høyre halvdel lett, han skal opp. Det er udiskutabelt, er ikke det? Så hva trikset? Ja, jeg sier ikke bort. Ja. Ja, der tok du han ut. Glimrende. Alle trykkrefter som virker på den sylinderflaten går gjennom akslingen. Og akslingen flytter du ikke på. Så du kan alltid se dem bare sånn ta en halvdel og lage en netto der. Ja, det kan du, og lage en halvdel og en netto der. Ok. Men alle små trykkrefter på små flater her, alle sammen, går gjennom origo, selv om de endrer størrelse. Hver eneste en går gjennom origo. Bra. Du får lov å gå, de andre må bli. Spørsmål? Da stopper vi der.